Du begynte nok litt sånn, prøvde å utforske sånn fysiske foto kontra bilder I dag. Da begynte jeg å utforske på en måte koloritten I sånn 80- og 90-tals fotografien da. Men selve bildene og landskapene jo mye inspirert av turer og ja, barndom og kjøring I landskap. Og så da det mye, noe kan begynne veldig sånn steds, litt sånn stedsminner, du kan være inspirert av det. Andre ganger så har jeg mer fotografiske forelegg som fungerer godt som en begynnelse. Men så blir det en prosess her som jeg tenker på som en fremkalling. Og da måtte jeg jobbe over hele bildeplaten med sånne store kakespader eller sparkelspader. Og det kan være hundrevis av runder før det plutselig sitter. Så det har en sånn fremkallingsaspekt for at det blir motsatt. Det ikke nødvendigvis føler noe forelegg, men bildet kommer frem, blir til, og så det der, på en måte. Så det var jo en del kunstnere på 60-70-tallet som begynte å utforske sånne fotografiske måter å jobbe på, og tenke på maleri på. Sånn at det blir eksponering, eller fremkalling, eller at de... Thomas Wooten, tror jeg, amerikaner, hadde noen svære, de har kalt developers, med en stor sånn planke, som jeg lurte med han kanskje også gummerte, som han kjørte over store lerreter. Så har det jo blant Richter som begynte å gni ut og tematiserte mye sånn fart og noe, som jeg også har lagt på enkelte steder. At du får liksom følelsen at du ser landskapet I forbifarten eller I bevegelse. Også etter hvert som jeg begynte å jobbe med det, så begynte jeg å tenke på malte bilder, for jeg begynte å være liksom inspirert av jeg liker å se kunstbøker. Men kunstbøker veldig fint, det intimt, og det blar I det. Det oppstår mening mellom bilder på en annen måte enn I virkeligheten. Så den eneste mangelen at det ikke fysiske malerier. Så jeg begynte liksom å drømme om å gjøre malerier som var fungerte sånn da, du ble glad I det og være intim med det på en måte. Så da begynte jeg også å eksperimentere litt med at noen bilder kunne bli nesten sånn postkort fra et museum eller at det ble bildet av et maleri. Og så det jo selvfølgelig fotoalbum, jeg bruker jo fotoalbumskartong som jeg har på. Og det jo et sted for bilder, kort og godt. Og så det jo selvfølgelig mye spor fra maleprosessene, som jeg synes interessant å egentlig bare ha med. Det alt fra mindre feil til mer sånne grammatiske ting fra produksjonen. Du får liksom striper med rester fra terpkanter og en del sånne ting. Det åpner I hvert fall for noe av det jeg tenker mye på med landskap. Altså, hva landskap I forhold til alle mulige andre sjanger? Gjennom to vokser, vertikalt og horisontalt, jo konstituerende for alle bilder. Landskap jo veldig radikalt, fordi de konsentrerer seg på en måte, eller kan gjøre det, veldig om den horisontale biten. Hvordan man kan organisere et bilde ut fra rom. Altså si det motsatt, det kunne være portrett, som også referert til sånn portrettformat, ikke sånn landskapsformat, liggende. Jeg liker titlen I sånn ideen av landskap også, som åpner for å nettopp tenke på det. Hva er et landskap som helt grunnleggende? Og for meg det en veldig spennende sånn grunnleggende kategori bilder som veldig rom, det negative rommet. Som vi vanligvis, når vi har figur, snakker om det som negativt rom, men I landskap så jo det negative rom på den positive, det liksom hele poenget. Ja. Den organiserer på en måte, I hvert fall sånn som jeg veldig opptatt av, veldig konsentrert om egentlig, hvordan jeg kan organisere gjennom det liggende rom, som I motsatt til det vertikale konfronterende. Så du har mer et rom for betrakteren, for kunstneren som ser maler. Ja. Og så har jeg selvfølgelig, kan jeg noen ganger reise for mat, eller jeg bruker hendelser til polaroid, for eksempel, eller sånt. Men likevel jobber vertikalt og på en måte innover. Ja. Landskap kan få mye fornyet interesse, fordi det en sånn anti- eller ikke-sosial kunstform. Den kan tillate seg utforske ting som ensomhet, på en måte. Alenehet.
egentid. Tid utenfor by, utenfor sosial setting, som igjen åpner for de store spørsmålene. Hvem jeg utenfor det sosiale fellesskapet? Ikke sant? Så bildene inviterer til en sånn eksistensiell vurdering av en selv som noe utenfor det bare liksom sosiale limet. Men det mye både foto og maleri, historie på en måte, kommer inn. Så kulturen lekker jo inn I naturen selvfølgelig hele veien. Men den grunnleggende kategorien rom, altså negativt rom, rom, ikke figur, men motsatt av figur, det var jeg virkelig alltid kommer tilbake til I landskap, som en sånn mode of experience, eller en måte å utforske noe annet på.